Alltid et artig syn å ha med danske på tur. Tror dere skjønner hva jeg mener hvis dere tar en titt her. Da er det 800 høydemeter igjen til dagens mål, som er camp, camp 1867 eller noe lignende. Vi startet nede ved, rett nedenfor Heimsand. Skal opp mot Nautgardstind. Ja. Så det er bare å gi gass nå. Ja, noen gang kommer du på tur hvis ikke det var fordi jeg da telde. Fy søren. Vi liker å lage dine ski, maten, all felles maten her. Jeg har bare helium bak i sekken her, for jeg er litt sånn småsyk, så jeg må passe på å ikke bruke så mye energi. Hvis Kristian, han er frisk, så han drar hele lasset. Så her er vi i gang. To, ja, jeg har fått hjørme på skia mine, Kristian. Det er masse hjørme på skia. Ja, ja, det blir spennende å se hvordan det her ender, altså. Ja, bra jobba, Kristian. Siste grannskogen. Oi, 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 oi! Kom igjen! Ja da! Skare. Det er bra. Og sånn det starter, det gjelder å fokusere på det positive. Venstre! Kom igjen! Åh, våren har virkelig tatt godt i fjellet. Ikke mye snø igjen, men nå nærmer vi oss vidda. Oi, da har jeg veltet pulken. Nesten. Nei. Strålende, gikk bra. Oi, ja, vi snakkes. Her har vi dansken i joggesko og med pulken på slep. Gjør en god jobb. Og vi kjemte faktisk Nautgardstind nå i front. Og 1687 er også inn i rekkevidde. Kaldt og surt. Men sola skinner, så det er bra. Da er camp 1687 jagger meg oppe. Og ikke nok med det. Her er gourmet-kokuleringen i gang. Og på dagens meny så venter det laks stekt i kokosolje, faktisk. Det her lukter herlig. Det har vi aldri prøvd, men jeg lukter at dette blir bra. Så blir det litt pasta med en god porsjon pesto. Så vi skal sove godt i natt. Ski er på plass. Deilig å være på tur. Klokka er litt over 6, så da er det evakuering på. Nautgardstind var dessverre ikke så gira på besøk i dag. Som dere ser, så er det temmelig hvitt. Vi er klare for å komme oss ned. Det blir en utfordring nok i denne sikten her. 4-5 timer ned i rustet her, og så venter det kratskolen.